Nå skal jeg kort og greit forklare hvordan du kan importere en film i iMovie fra et arkiv. Så trykker du arkiv, importer filmer. Og her kan du altså velge en film. Og så kan du velge da om du skal kopiere filmen til iMovie, eller om du skal flytte filen fra mappen og inn i iMovie. Så enkelt er det.